I dagligtale så pleier man ikke å gjøre forskjell mellom tyngde og masse. Man sier gjerne at en gjenstand veier 3 kilo, for eksempel. Men å si at noe veier, når vi sier veier, så snakker vi om en tyngde. Og når vi sier 3 kilo, så snakker vi om en masse. Og i fysikk så er det forskjell mellom tyngde og masse. Masse, det er egentlig hvor mye materiale det måler hvor mye materiale en gjenstand består av. Og det er uavhengig av hvor gjenstanden befinner seg. Mens tyngden, den er direkte avhengig av hva tyngdekrafta er. Og den varierer alt etter hvor man er. Det er ikke samme tyngdekraft på jorda som det er på månen. Og det er det vi skal se nå, at hva er egentlig tyngden? Hvordan regner vi tyngden? Tyngden, som vi gjerne kaller stor G, og når vi bruker det som en vektor, så er det med piler over. Tyngden G er produktet av massa M og tyngdeakselerasjon G. Så som jeg sa, massen, den er fast, uavhengig av hvor man befinner seg, mens tyngdeakselerasjon, den varierer. Så det skriver vi som den ligninga. G er lik M ganger G, ganger liten G. Tyngdeakselerasjonen på jorda, det er 9,81 meter per sekund i andre. Da har jeg brukt S-enheten for akselerasjon, meter per sekund i andre. S-enheten for massen, det er kilogram. Og S-enheten for tyngden er newton. Det betyr at hvis vi bruker tyngdeakselerasjon i meter per sekund i andre og massen i kilogram, så vil vi få en resultat i newton. Så tyngden er egentlig en kraft. Vi bruker enheten newton for kraft. Newton er kraftenheten, og tyngden er da en kraft. Nå skal vi se bare to korte eksempler, raske eksempler på hvordan vi bruker denne ligninga her. Vi ser på en kvinne som har massen 60 kg, og vi skal se hvor mye den kvinnen veier på jorda og på månen. Så A på hvor mye veier, eller hva tyngde har kvinnen på jorda. Det blir det samme som å si hva veier hun på jorda. Vi sa at massen, det var 60 kg. Her bruker jeg S-enhet. 60, altså S-enheten for masse, som er kilo. Så har vi tyngdeakselerasjonen på jorda, som er 9,81 meter per sekund i andre. Og da er tyngden av kvinnen på jorda, det er 60 ganger 9,81. Og det er 588,6. Som jeg kan roe ned av til 589 newton. 589 newton, ca. 600 newton. Altså vekta i newton er ca. 10 ganger massen i kilo. Det er en sånn grei regel å huske. Det var på jorda. Nå tar vi på månen. Massen er fortsatt 60 kg. Vi sa at tyngdeakselerasjonen på månen, det er 1,6 meter per sekund i andre. Så nå har vi G er lik 1,6 meter per sekund i andre. Og da regner jeg ut G er lik 60. Vi kan kanskje skrive enhetene. 60 kg ganger 1,6 meter per sekund i andre. La oss se hva det blir. 60 ganger 1,6. 96. 96 newton. Så kvinnen veier ca. 6 ganger mer på jorda enn på månen. Det betyr at når hun hopper, for eksempel, eller når hun beveger seg på månen, så vil det føles mye lettere, og vi kunne hoppe høyere. Iallfall hvis man ikke tar i betraktning at hun har tungt utstyr på seg.